Hei sånn, jeg er Anders Jakobsen. Hei, jeg heter Tom Milde. Hei, jeg heter Mar Løbby. Hei sånn, jeg heter for Anders Bardal. Jeg heter Helena Olsson Smeby. Hei, mitt navn er Rune Velta. Jeg er skihopper fra Lommedalen og gleder meg til World Cup på Lillehammer. Hei, jeg heter Andreas Stjernen og jeg gleder meg veldig til World Cup Lillehammer. Jeg håper at du kommer og ser på oss på World Cupen på Lillehammer. Jeg håper dere kommer opp i hoppbakken på Lillehammer og heier oss fram når det er World Cup der i desember. Jeg gleder meg ekstremt til vinteren, og kan jo fort vekk hende at starten min blir på Lillehammer. Som blir mitt aller første verdenscuprenn. Jeg har ikke hoppet på 3 år, og er kjempespent på det internasjonale nivået, og på hvordan jeg selv ligger an. Jeg gleder meg voldsomt til verdenscupen på Lillehammer. Jeg håper du kommer og ser på. Vi trenger ny støtte vi kan få. Og da skal vi forhåpentligvis klare å levere noen lange hopp og ja, lage ekstra god stemning. Jeg håper på en ordentlig folkefest, så skal vi bidra til at det blir en fin fest i Lillehammer. Jeg kommer til å være i bakken under World Cup Lillehammer, så jeg håper jeg ser akkurat deg der også.